Ja, hvis vi så takker sammen om at her, så har du sett her at helt fra Genesis kapittel 8, Genesis kapittel 2 og 3, helt fra byrjan, ja, og skapan av ordningen, til at Gud skapar mannen til sin sjåls og konena til mannen, det er tøytning. Det er tøytning ved myndløyga. Paulus sier at kona skal ikke tilrenne myndløyga med mannen. Jeg gir ikke kvinner løyga fralæra. Tror at Adam var først myndavur, så igjen Eva. Det er tøytning at Adam var først myndavur. Og Adam var ikke tøypavur, men Eva. Men kvinnan verande tøypa var miskjering. Alt dette er tøytning. Særst du, folk gløyer borstu fra trunne, ta i deg djevast et skikva, du fyrsta. Du slarst proppen ur baten, hvis du avnoktar skapanar fra søgna, så som hun finnes du på Bibeln, flauena og alt det, fyrst du 11 kapitlanar av fyrste Mosebok, så får baten å leka, og du får nye vi innom. Det kan si det kun. Jesus tog skapanar fra søgna for fullstendiga, Matteus 19, sagt det, her det ikke lyse, at han som vi byrjan skapa i det som kall og kvinno. Vi byrjan, at the beginning. Satte det å være i byrjan. Satte det å være ikke millioner av så åren søttene. Satte det å være i byrjan. I byrjan skapa i god himmel i gjør, og det som han skapte jeg satte det var også i byrjan. Så at det var en stort byrjan. 6 dager. Nei, jeg trygg for Bibelene, og bære henne. Jeg blir ikke bære på Bibelene. Jeg vil ikke bruke noen bispe, eller noen prest, eller noen pava, eller noen. Det kunne skruppe av alle sander. Jeg vil ikke bruke for dem. Guds bok, hon sier meg alt. Jeg doer lesa. Ja. Og vi er fram til Genesis 18, så her så vi til at frasøkene om Sara og Abraham, hvordan hun gjør det med mæt, og han ombåi teipa i møtvis herren. Hver for herren kom og snakka ut, han kom flere fyrir. Øysen til Isak og Jakob, han tog seg vi tøys, bæra tøys. Han gjør sånt med av tøys. Ja. Torra sa. Til å si at torra avkom. Du har sett her i Jøknes 20 innsløyen her at det er en godslæra, det er en læra, en bibelsk læra at mævren er høtte. Det er ikke noe som Paulus finner på. Nei, det er langt å etablere. Og det er omgang til avtidger. Helt ut i oppenberingen sagt det til. Og i hyra brøven til Paulus Timotheus brøven og Titus brøven. Hyrar er menn, elstar er menn, degnar er menn, fralærarar er menn. Det er så med loder som jeg har lært til skal til dette øren trofaste mannen til, lyd og øren trofaste mannen til, som skulle være føre for å lære ærer østene. Ja. Og koner kunne jo lærast, men ikke lære. Nei. Ja, hva det gjør ut i heimen, det er synsøk, men tar vi og i Guds hus, så halter vi dere til Guds bok. Henta bøkken her. Hentan vekra
lekkra bøkjen her. Fantastiska dårlig bøk. Helt fantastisk bøk. Men den er. King James fra Cambridge. Standard image, standard text. Ja. Til det. Nå, jeg tar som god til å tale. Og det er her. Og det er for ångan vi. Og han som vil. Øttast god. Liva godelig. Som synd i heime. Ja. Han hever finnes nekra regler. Han finnes nokre på. Jeg vil ikke. Det er ikke bare det som Jesus sier. Nei, Jesus, han åpenberer seg for Paulus og gav honom møyr, gav honom ting, og han skriver i et brøv, Paulus altså. Johannes skriver i brøv, tror i brøv, åpenberingsnøysene. Og Peter skriver i 2. Jakob skriver i 2, Judas skriver i 8. Og så vi er så fram etterne. Og vi har alt her. Og Guds allhalkebøk. Allhalkebøk. Her. Ja. Hent han. Og det var en tydelig førerist for å komme nå. Alt som han er. Ja. Og feminisme, hon stinkar helt rævligt. Og godsnøs, helt avmyndelig. Kristne koner kunne ikke være feminister. Til gavast. Jeg skal ikke si at det er aufrelstar, men det stinkar. Røynar det ikke til det øyneste veit. Hva er det aufrelstar ut i heimene vil jeg gjøre til opp til deg? Det kjenner ikke godt. Men vi som kjenner godt, vi tar et elsker hans år. Og det som hans år sier til akta vidt. Når jeg er god til å tale, så er det så. Jeg har ikke en gang rett eller mening. Det handler om en konkur. Vi sier at folk sier av først om Guds rujtje. Gjør meg kraft. Da er det kongadømme Guds. Og et rujtje hever en køysara. Og et rujtje hever en køysara. Og et kongadømme, det hever en kong. Vi har en kong, han er Jesus Kristus. Og han har sendt ut brøv. Og hans år standa skrasett av evangelisten om 4, Matteus, Markus, Lukas, Johannes. Tar av å skriva sånne frasagner, rønt varvåttar og tog antiokiska, byzantiska teksten. Og få på seg i King James-bibelen. Nå tog det jo først. Ja, du finnes du postkassan. Du fikk 2 øyntøk. Det har du finnes, ja. Har du ikke finnes det så skriva, så farst du det. Jeg har jo 1000 etter. Halleluja, hvordan må jeg minne? Og dette runka til evige tøyer at han er god, han er konkur. Han er fægir, okkar fægir. Han er okkar konkur. Konkur. Han er konkur. Og han vil givet sitt år, King James-bibelen. Ja. Og det er bare makka rett, gane. Det er bare makka rett. Og til en teis, du skal makka rett. Og gjeva det under til mann. Annars er du ikke pettig godlig. Annars stinker du tvørst ur jøgn. Burde skamma deg av til lorsta enda teis. Og for å lese for Peter 3, 8-6. Hvers kvöld ordentlig for sång, og tjej var. Lett at hun så bi og vana til å bli til et ordentlig folk. Ommadøyne, lenk ommadøyne, det skulle nok være ordentligere. Jeg var ikke større gamle koner var i fargen, det var ikke
Og et øyndøm til var så, det var atler så. Og hvis det god leser lorstander i føren, så skal nok si at okkar ommer var kua her. Nei. Ta var skilui. Ta bo ikkje ui høttun av dem, er skiljast. Oi heldur hjertan. Nu bor det bæg ui hjertan og i høttun av hver menneske landen. Og vera det ikke fortjela er sundur saman, så gjerra det, utan a blunka vi. Og mævren stender etter, og skal betala gildet. Etter godlest sirkus, her kommer ikke skilo i, for en kongur kommer nyer. Og han kommer ikke at ruja vujar at det er humanistisk skrep og alt. Han kommer at etablera sitt år, så det fleider etter rui. Det er ikke Koranen, men det er Bibelen, halka. Guds allhalka bok, King James Bibelen, som nu er våren tuttgivra førest. Ivra i øynene, og nek annars har snedot, manskjott, kronsjott, døyligt stoff, som du omkant i sefer, finnes du her. Så det er bare knæsa til. Det knæsa det flott, knæsa det godt. Og hon brottnar ikke, fyrir brottnar tennar ikke her. Det kan se der. Så det fleider etter og det lortet det klottet. Ikke så vel.